Da er det bare å kaste jakka og komme seg ut på gulvet her, hvis dere har lyst til å være med. Det ser ut som det noen her allerede som har lyst til å være med. Det bra. Husk ikke å være klar, og vi setter i gang. Vær så god.